Rune Dahl. Marie Dahl. Arnt Ove Isol. Ingefred Berge. Statsmenn forsøker all styring på vår jord. De forhandler og diskuterer. Ja, de bruker store ord. Men allikevel så rustet de å bygge opp til krig. Og har arsenal av våpen som kan utslette alt liv. Du tenker, hvordan skal det ende? Ja, hvor hen vil det gå? Men jeg vet at en står klar og venter. Han kommer inn på scenen nå. Så blir det bryllup, og jeg er innbudt som gjest. Og det ryktes at det blir alle tiders største bryllupsfest. Da blir det gjensyn, det blir glede, det blir dans og det blir liv. Og ingen er skeptisk, men er full av guddommelig driv. Så skal vi hit igjen, og han setter sin fot. I dag så er det jo veldig populært å inn og realisere seg selv, da. Og være noe og få til noe i livet. Og jeg har tenkt på det at som kristne så har vi veldige ressurser og muligheter. Og at det er det jeg vil poengtere i den sangen, da. At jeg vet hvem jeg er, og jeg vet hva jeg har for noe i Gud, da. Jeg vet hva jeg har, og jeg
Hva er det du har i Gud? Ja, jeg har et nytt liv, først og fremst. Da. Jeg har blitt født på ny da, og kommet inn i Guds rike. Og, men det er jo ikke bare noe som jeg skal sitte og vente på å komme hjem til himmelen. Da. Det er et liv som kan fungere nå i dag, som jeg kan praktisere og utrette noe her på jorda med de ressursene jeg har fått. Da. Når du sier at du har blitt født på ny, vil det si at du har kommet inn i ditt mors liv og blitt født om igjen, eller? Er det Nicodemus som spør nå, eller? Nicodemus? Ja, det står jo om det i Bibelen, da, at det var en som lurte på hvordan det der kunne foregå. Da. Men Jesus sier at det foregår ved den hellige ånd. Og vi har opplevd det veldig enkelt, at en ber en enkel bønn om at Jesus skal komme inn. Og da sier Bibelen at han har kommet inn, hvis du har ment en slik bønn. Rune Dahl, du må regnes som kanskje drivkraften bak gruppa, og dere, har dere noen inntekter av dette her? Blir dere rike av å gå rundt og synge? Rike har vi kanskje ikke blitt ennå, men du kan si at Gud har sørget for oss da. Vi har vært i tjeneste i mange år, og vi har ikke hatt alltid så veldig feite lønninger. Men jeg ser at jeg har fått det like mye her som andre kamerater av meg i samme alder da, som har bygd hus, og det har jeg fått til også. Og jeg har ikke noe krav til at jeg skal bli rik, men jeg vil gjerne bruke livet til noe vettugt. Og det å være en kristen og forkynne evangeliet, synes jeg er det absolutt mest vettuget som finnes. Som jeg vet, så har du ingen fast lønning av det du gjør. Og hvordan får du i penger da, når det dere får inn på reiser rundt ikke er nok til å dekke lønningene deres? Jeg kan jo nevne en gang da. Vi var med på et større korstog i Polen. Og vi hadde ingen inntekter av det korstoget, vi hadde stort sett utgifter da. Og vi hadde akkurat bygd nytt hus, og kontoen var på minus. Og da når vi kom hjem, så var det en som hadde vært med på det korstoget, som følte seg minnet om å sende oss 10 000 kroner da. Og en bankgiro som lå i postkassen. Og det er klart du kan forklare det veldig naturlig og menneskelig, men jeg ser jo Gud i det da. Og hadde jo nok til å betale husutgiftene fram til jul det året. Så det vil jeg si var en velsignelse, konkret. Men denne gruppa og dette livet med Jesus, hva gir det deg personlig? Det betyr både hverdag og fest og alt. Fest, sier du? Kan du feste når du er kristen? Absolutt. Hvordan gjør det det? Når en tar imot Jesus, så får en virkelig grunnlag for glede og for å uttrykke glede. Og gjennom sang og musikk så har en jo en enestående anledning til å uttrykke glede og det som en kjenner inni seg. Og jeg opplever det som fest og som glede å være en kristen. Men hva med andre folk som går rundt og kanskje ikke opplever på samme måte? Som ikke opplever det som en fest? Hva kan man si til sånne folk? En kan først og fremst være et eksempel og leve ut det livet som det tales om i Bibelen. Og en lever ut Guds ord og lever ut det som en kjenner en har fått, så tror jeg det vil virke på dem som ikke kjenner Jesus, og dem som er uforståelige, som ikke forstår dette her. Tror du ikke at når ikke-kristne kommer inn på et møte hvor dere synger, og hvor flestparten av menneskene står med hendene i været og synger mye rare ord, og det virker som en stor ekstase i det hele, tror du at det når folk? Ikke-kristne som er helt ukjent for dette her? Jeg tror at Guds nærvær, og den hellige ånden, jeg tror at noe som alle mennesker lengter etter. Når de kommer inn og kanskje mye fremmede mennesker og atmosfære og sånn, så tror jeg at Guds nærvær og kjærlighet, det tror jeg er den som griper tak i hjertene til folk. Og da vet de at det her er noe som jeg vil ha også. Jeg tror ikke at folk blir skremt. Det tror jeg ikke. For alle lengter etter Guds kjærlighet.